Inger Johanne Hagerup, født 14. april 1905 i Bergen, og død 80 år senere den 6. februar 1985. Kvinnen som har skrevet alt fra kampdikt til erotisk lyrikk. Forfatterinnen som har levd gjennom to verdenskriger, men som likevel har blitt en klassiker innen norsk barnelitteratur. Ja, for det er vel en kjent og kjær barnedikter vi tenker på når vi snakker om Hagerup. Denne påstanden må vi sjekke ut mer. Og for å få til dette så må vi ta en prat med Norges befolkning for å høre om hva de egentlig mener om Inger Hagerup. Hva tenker du når du hører navnet Inger Hagerup? Først og fremst tenker jeg på barnedikt og barnefortelling, sånn som Lille Persille og slike ting. Det er kanskje det jeg er mest kjent for også. Jeg tenker egentlig på en barndomsdikter som har vært veldig kjent gjennom Norges historie, holdt opp seg. Nei, hun sto i barnebøkene jeg leste når jeg var liten, da. Så, ja, barnedikter. Barnedikter. Skal vi se, venninnen din da. Hva tenker du når du hører Inger Hagerup? Jeg tenker på barneskolen da, for jeg hørte en del dikt fra henne som sto i boka. Hva slags forhold har du til Inger Hagerup? Egentlig ikke så veldig stort forhold. Jeg vet at hun har skrevet barnedikt, og jeg har vel lest ett eller to av diktene, men ikke noe særlig spesielt forhold. Nei, egentlig ikke. Ikke egentlig. Jeg har hørt om en del på skolen, og jeg vet at hun er veldig flink, men ikke noe sånt spesielt. Nei. Hva tror du er grunnen til at Inger Hagerup skrev akkurat barnedikt? Har du noen formening eller tanke om det? Det er vel fordi hun følte at kanskje at hun var litt barn selv da. At hun kanskje var litt barnslig og ville at vi skal bevare barnheten i oss, holdt jeg på å si. Hun interesserer seg for barn da, og jeg vet ikke, ønsker å formidle noe med barn og fokusere på barn da. Tusen takk, det var til stor hjelp. Som vi ser er formeningene om Inger Hagerups verker svært forskjellige. De fleste sier at hun er en barnedikter, noe som for så vidt er sant. Men er ikke dette egentlig å undervurdere Inger Hagerups verker? Kanskje hun egentlig har skrevet alle disse verkene for voksne, at det bare ikke er vi som forstår dem? Jeg tror vi trenger ekspertens hjelp for å finne Inger Hagerups mer dype mening bak verkene hennes. Krabben. Å leve i sjøen er godt og vel, for dem som kan svømme med sprett og sprell. Men den som på bunnen må stabbe, og hverken er fugl eller fisk, men bare en stakkars krabbe, kan ofte bli temmelig bisk. Her er vi utenfor huset til eksperten Grete Lian, som har brukt 4 år på å studere diktet Krabben av Inger Hagerup. Ja, bare kom inn der. Grete Lian, kan du hjelpe oss med å forstå den diktet Krabben av Inger Hagerup? Ja, altså... Du kan jo tenke deg hvordan det er å være en krabbe. Altså, de er jo fanget på bunnen. De er nødt til å bli der nede, og er bare rett og slett fanget. De er ikke fri. Og ikke nok med det, altså. De kan jo bare bevege seg sidelengs. De må bare holde seg ned på bunnen, mens alle de andre i det store havet kan svømme eller fly over, for den saks skyld. Men ingen bryr seg om krabben. Ja, den stakkars krabben som, og jeg siterer, den som på bunnen må stabbe. Den er fanget der nede, den. Veldig, veldig interessant. Jeg skjønner at dette er veldig svårt for deg. Jeg skjønner det, altså. Mener du at dette går ut til hvert enkelt menneske i samfunnet? Ja, så absolutt. Altså, alle de som noen gang har blitt mobbet eller diskriminert,
plaget eller fordømt eller kalt en stakkars kattedame. Kan det kjenne seg igjen i dette? Ja. Jeg forstår den. Jeg forstår den, ja. Men føler du at denne går ut til at dette er en... At det har en mer sterk betydning, da? En indre betydning? Ja, altså... Se for deg dette. Altså, du sitter på en benk, og så sitter en mann ved siden av deg. I 40-årene, kanskje, med en ølflaske i hånden, og han er vel ikke av det hyggeligste slaget. Hva skal man gjøre, da? Jo, man må bare respektere ham. Antageligvis har han bare en krabbedag, og det må man bare respektere. Altså, tenk hvis fuglene og fiskene begynte å le av krabben. Ja, hva hadde skjedd da? Jo, da ville hele sjøsamfunnet kollapse. Ja. Tusen takk, Lian, for denne utrolig flotte beskrivelsen, altså. Mauren. Jeg? Langt ifra. Jeg er akkurat stor nok. Fyller meg selv helt. På langs og på tvers. Fra øverst til nederst. Er du større enn deg selv, kanskje? Ja, nå har vi kommet til deg, advokat Ragnar Hekland. Du har jo tatt deg fri fra juristmiljøet, du, for å jobbe med tolkningen av Mauren av Inger Hagerup. Ja, og det er så spennende. Det er så spennende. Altså, jeg kan ikke fatte at ingen har satt seg mer inn i dette diktet her før. Altså, det ligger jo så utrolig mye bak dette fantastiske, fascinerende diktet. Ja, hvor lenge har du jobbet for å finne ut av dette her, da? Du, nå har jeg vel holdt på i 12 år, og jeg føler at hvert år så legger det seg bare flere og flere tanker ned i dette lille verset. Det er akkurat som om jeg lager en slags mauvertue av tanker til meg, ikke sant? Som bare blir større og større. Er det ikke fantastisk? Jo, virkelig. Nå er vi veldig spennende, altså, på å vite... Hva du har kommet fram til? Åh, ja, du, dette er altså med glede! Dette skal jeg gjerne fortelle deg, men jeg kan ikke røpe for mye. Fordi jeg holder på å skrive en bok her, og den handler nemlig om min tolkning av dette diktet. Og der kan du lese det fullstendige svaret. Men altså, titelen, den er jo Mauren. Hvorfor det? Ja, hvorfor det? Det vet ingen! Det handler jo, altså, ved første øyekast, så handler det om å være liten. Altså... Så da kan man vel tenke at, altså tittelen, det er jo Mauren, fordi maur er små. Ikke sant? Det kan du være enig med meg. Maur er små. Ja, ja, men Hagerup nevner jo ikke dette insektet noe videre i diktet. Så trenger det egentlig å handle om Mauren i det hele tatt. Men hvis det skulle handle om Mauren, så vet du jo at de blir jo store sammen, men det står det mellom i boken min. Men, altså, diktet starter med dette ordet, liten. Er det ikke flott? Er det ikke flott? Jeg synes det er så flott. For en utrolig fengende start. Altså, alle kan jo kjenne seg igjen i dette og føle seg litt liten. Altså, i den verden vi lever i dag, altså, alle er jo små, ja, alt er jo smått, unntatt Mount Everest, ikke sant? Alt annet er jo smått, hæ? Men, altså, så får vi jo vite da, i neste linje, at det handler om jeg. Det handler om jeg. Og kan dette jeg være hvem som helst? Nei, det tror ikke jeg. Men det kan du lese mer om i boken min det også. Men altså, til slutt så sier jo dette jeget, sier, det fornekter jo rett og slett det at den er liten med å si langt ifra. Og dette er et veldig spennende og veldig morsomt ordbruk, fordi altså, langt ifra kommer jo opprinnelig fra... Lille persille. Lille persille i hagen står, lysegrønn kjole og krusete hår. Hvorfor så stille, lille persille?
Kanskje du ville på ball i år? Vi skal nå se på betydningen av Inger Hagerups kanskje mest kjente barnevers, nemlig Lille Persilje. Dette skal Nadine Svensson hjelpe oss med. Hun er opprinnelig en danser, men for tiden så jobber hun med å fremføre og fokusere på dette på en mer kunstnerisk måte. Hei, er det greit at vi avbryter litt? Ja, ja, selvfølgelig. Hei. Vi ringte angående Lille Persilje. Ja, selvfølgelig. Hei. Ja, ok, du vil at jeg skal fortelle om Lille Persilje. Ok, det blir veldig, veldig vanskelig, fordi jeg føler at det er så mye energi i dette diktet, at jeg bare foretrykker å gjøre det gjennom kroppen. Men jeg kan jo prøve, da. Det er veldig fint. Ja, altså, diktet handler jo om da Lille Persilje. Eller Pernille, da, som jeg kaller henne, altså. Føler jeg kjenner henne så godt, det er nesten som vi er veninner, på en måte. Men i hvert fall, det handler jo om Lille Persilje. Og det som er veldig spesielt med persillen, er at den er jo grønn. Helt grønn. Og grønn er et helt tydelig symbol på sjalusi. Og hva er sjalusien her? Jo, det er jo rett og slett det at Lille Persilje får ikke dratt på ball. Men det som er så spesielt er at Hagerup stiller så mange spørsmål i dette diktet. Men vi gir aldri svar, så man må på en måte bare tolke selv. Hvorfor tror du Hagerup velger akkurat en persille og ikke en annen urt? Åh, det har jeg tenkt mye på. Altså, ja, hvorfor akkurat en persille? Men når du tenker over det, så persillen, den får deg til å tenke. Når du ser persillen, det er umulig å ikke få masse tanker i hodet på en gang. Og man tenker, altså, den er jo så vakker. Den er nesten som en ballkjole eller som en dandert frisyre, ikke sant? Men samtidig så er jo også persillen noe vi bruker på kjøkkenet. Ofte noe vi klipper opp. Og dette tror jeg helt sikkert spiller på denne tanken om at du kan være like vakker som en prinsesse, men likevel være så uheldig å være kjøkkenpike. Men også så er det jo det at Lille Persilje er så stille. Kanskje hun rett og slett er redd for å bli klippet opp. Altså redd for døden. Og da synes jeg rett og slett at Inger Hagerup, hun forteller om dette såre følsomme temaet på en veldig god måte. Hun leverer budskapet sitt på en sånn flott måte, synes jeg. Ja, men det er jeg veldig enig i. Mm. Men da griver vi for oss. Tusen takk, det var veldig fint. Veldig hyggelig. Ja, Inger Hagerup, forfatteren av de tre diktene Krabben, Mauren og ikke minst Lille Persilje. Kvinnen som hadde den gave å beskrive det kompliserte på den mest enkle måte. Så enkelt at selv barn kunne forstå og tenke selv. Vår kjære pådriver innen barnelitteratur holdt fast på god bruk av rim og hjalp hele befolkningen til å se naturen på en forundrende og menneskeverdig måte. Vi skylder henne alle vår takk.